Hvor skulle du tro at Antikrist skal ha funnest i 15, 16, 1600 år? Johannes skriver i langt nu mennesker antikrister. Skriver Johannes ta. Johannes apostel og i første Johannesbrevet. Han sitter i tempelet Guds og sier seg være god. Han lyser om seg selv at han god. Påstendet at han god. Og det pjør ikke løyde langere enn til Vatikanet. Han sitter her og sier seg være vikar sånne Guds sønns stedfortreder av danskon. Vicarius filii Dei. Vikarur, filii sånner, Dei Guds. Skriva du Vicarius filii Dei, tar bøkstavene nyer, og teker til latunska talviri av bøkstavene, og plussa det opp, så først du 606 tun spottar av lorstur. Tun spottar av lorstur, som kanskje kalla det en eldste og jankra møgnihøyd. Kalla seg eldstar. Og sier man til at paven antikrist, så spottar der. Så spottar der bare. Ja, nu reformationsdagur, ja. I morgen vil rett en dagur. Så vil hette ivsteg. Vi fortsetter. Presteren Jakob, han sier til at Peter fikk liklanar, og at fikk Peter liklanar, så kan det passe som katolikkerne sier, at paven er liklanar. Peter fikk snakka liklar. Peter, tan likelen Peter fikk av at han tryggvinn han hei. Men hinner kom så øysten til ta trunna, så med jottan som Peter hei, og hadde så samme myndløyga som han hei. Det er jo snakka myndløyga i jæreskum forstand. Nei, til at du hei en andal i oppenbering. Til det øyneste det er. Og som jeg sier der, paven er antikrist. Stadvekk det. Luther hei ratt. Og i Vatikanen sitter sjølvast i antikrist. Ja. Det søtt og alle reformatørene. Det sier Spurgeon Øysene, at paven er antikrist. Og det sier jeg her i det, at paven er stadvekk antikrist. Tog han sier seg personlige vera, og i Jesu Kristi sted og gjør, hikk etter døyden drumpor, ikke bare spotta. Folk vil ikke hitja nekk i egene. Sier man dem nekka som helst, så spotta de bare. Slå alt opp i glens. Og kalla seg kristen. I års 24 slik falkon. Utfor hala i drumpar. Folk kommelja hjertaleiser, støynhamrande deier. Og tar sida som, akkurat som anki som eldstar i møgnhøydene. Dra vi ikke et åre, sier vi mer. Her stod ikke min fot. Og sier man så sannløkan vi er på år, så spotta der. Støynhamrande deier. Og Peter sier at og i den sørste døven skulle komme spottarar, som skulle sia hvert verden ur hans er kommet. Hva verden ur hans er kommet, fra tog fetrande sauna og halda öll ting afran som det gjør det fra byrjan. Det er det som jeg sier til kun, tar sia, ja, reformasjon, nå 500 år, ja. I morgen atter en davur. Hette davurne det, og morgen atter en davur, her er bare alt, er ikke brått siden jeg var unglinje. Alt er det samme stadigvæk. Ja, lutherska kyrkjan har skrivet under konkordat vid Vatikanen at reformasjonen i Ivstein er stadigvæk lutheraner, jeg kan ikke kyrkjo. Og du legger ikke pett jo neka som helst, og vil ikke høyra. Skal du ikke høyra neka som helst. Og er ikke for jeg feisa neka som helst. Du reiver enn til drumpor. Støyn deg antall, jeg sier. Og slå ikke reiver enn til drumpor, vil jeg sette du på toppen av møgnjøden der.
Men menn som har rätta meningar vera utfrister och utläckar. Spyrst du med så det antikrists som räver ut i grammitto. Och in i sista dömen skulle komma spottar här. Jag tar det nekver av i det. Tar sitta mitt i möjligheterna. Och det var något som jag skulle säga till det att antikrist påstår inte löjt efter. Han ständer inte utanför möjligheterna vi har nu hela. Han sitter i tempelgods mitt planta av kyrkene och i kvittvask av hon säger kände. Han är en ulvor. Han är gläten av sånderen. Det är paven om. Stadväcket det. För det är nu hötte. Du räver inte trumpor. Som vi säger där. Djävulen kommer inte alltid vid hatten och hälla och kvusl. Du sørst ikke etter djävulen. Han kommer til en farligast som en falskur apostel, som en ljusangel. Han ombrøyde seg selv han ivrig en ljusangel. Tog det ikke mykje undran at hansara tænarar øysene brøyda seg ivrig til å suttje ut som det er apostlarkrists. Tog det er ikke apostlarkrists. Francis paven danser mykje apostelkrists. Han er apostel, fan hans i helvete. Det er han er. Han sier det at Jesus Kristi krossarverk var en fadesa. Jesus' death on the cross was a failure, sier han. Han er en helvetes fane. Du kan han er. Han kan støyte i helvete, Pave Francis. Du kan han kan. Det kan ta skøyte i ham, jeg har sagt det. Ongen ønstekker personer er Jesu Kristi vikarer og gjør. Ongen, han som er til å holde i anten. Ta en mævur sier seg vera vikar sånnar gods, og ta en kyrkjeratninger sier til at akkara biskoper er vikar sånnar gods. Så er tar biskoper antikrist. Tog at det griske året anti-mersker vikarer. Anti-mersker er en som annakort er i møte, etla en som tilrener seg hans plass til anti. Paven hever tilransar Jesu Kristi plass. Paven hever tilransar Høyle Andans plass. Ja, så er han antikrist. Teater sier at paven er vikarer sånne gods. Til åkt og det samme som han sier til at paven er antikrist. Og det er hva han er. Og han kan støyte i helvete. Og det er ferien hans den gjør. Takk og lov. Amen.